Ja, da har vi lagt bak oss verdenscuphelga på Lillehammer. Med fasiten i hånda så sitter vi her med en niendeplass på det individuelle klassiskløpet og en tredjeplass på stafetten. Og oppsummeringsmessig så vil jeg si at vi er veldig fornøyd med helga, spesielt av den niendeplassen på lørdagen på 15 kilometer klassisk i en såpass hard løype. Det vitner om at den jobben vi har klart å gjort nå siden 1. oktober I hvert fall har vært veldig bra, og han responderer veldig bra på den treningen som gjort. Og med tanke på det som skal skje i OL, så det veldig bra. I forhold til stafetten på søndagen, så var det litt... Det var en bra stafett, og så det selvfølgelig litt under par i... Norge skal alltid være med, og Norge skal alltid vinne, heter det. Og når vi ikke gjør det, så det litt sånn ambivalent, men vi likevel fornøyde, og motivasjonsmessig med tanke på stafetten i OL, så tror jeg ikke det gjorde noen ting.